Leksjon 1. Urbane utfordringer. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvordan parkering har blitt et slikt problem i sentrum? Ja, det er virkelig frustrerende. Det er rett og slett ikke nok plass til alle bilene. Nøyaktig. Det virker som om hver gang jeg går dit, er det nesten umulig å finne et sted. Og når du endelig finner en, er det vanligvis veldig langt fra der du trenger å gå. Høyre. Det får deg til å tenke 2 ganger på å kjøre i sentrum. Har du prøvd offentlig transport? Jeg har. Det er mye mer praktisk, men noen ganger kan det bli overfylt. Ekte. Jeg antar at hvert alternativ har sine ulemper. Hva med sykling? Sykling høres gøy ut, men jeg bekymrer meg for sikkerheten på veiene. Det er en gildig bekymring. Noen byer har flotte sykkelfelt, mens andre ikke har det. Nøyaktig. Det ville vært fint om flere byer investerte i sikker sykkelinfrastruktur. Sikkert. Det kan bidra til å redusere trafikken og gjøre miljøet renere også. Jeg leste at noen byer faktisk oppmuntrer samkjøring for å takle dette problemet. Samkjøring er en smart idé. Det sparer ikke bare plass, men reduserer også utslipp. Har du noen gang prøvd samkjøring? Jeg gjorde en gang, og det var overraskende gøy. Vi hadde gode samtaler under turen. Det er en bonus. Det er en fin måte å møte nye mennesker på. Definitivt. I tillegg gjør det at pendleturen føles kortere når du chatter. Jeg lurer på om det finnes noen apper som kan hjelpe folk å koble til for samkjøring. Det finnes. Noen apper gjør det veldig enkelt å finne andre som går samme vei. Det er flott. Teknologi kan virkelig bidra til å løse urbane problemer. Det kan. Men jeg tror også vi trenger mer bevissthet rundt disse spørsmålene. Ja, å lære folk om alternativer er nøkkelen. Mange skjønner ikke hvor enkelt det kan være. Nøyaktig. Hvis flere mennesker forsto fordelene, kan de endre vanene sine. Tror du at byer noen gang vil finne en perfekt løsning på parkering og trafikk? Det er vanskelig å si, men med innovasjon og samfunnsinnsats kan forbedringer skje. Jeg håper det. Se for deg et sentrum hvor parkering ikke er noe problem og trafikken flyter jevnt. Leksjon 2. Boksegleden. Hei, Anna. Har du noen gang prøvd en boksetime? Det har jeg ikke, men jeg har hørt at de er veldig morsomme. Hva synes du om dem? Jeg liker virkelig boksetimen min. Det er en flott helkroppsøkt og superengasjerende. Det høres fantastisk ut. Hva liker du best med den? Jeg elsker energien. Musikken pumper, og alle motiveres til å presse seg selv. Det høres motiverende ut. Er det utfordrende? Definitivt. Den jobber med armer, ben og kjerne på en gang. Du forlater følelsen av energi. Jeg kan tenke meg. Hvor lange er timene? De er vanligvis en time lange, men det føles kortere fordi du har det så bra. Det er flott. Lærer du noen teknikker i løpet av timen? Ja, vi fokuserer på grunnleggende slag, fotarbeid og til og med noen defensive trekk. Wow, det høres ut som en komplett treningsøkt. Tror du hvem som helst kan være med, uavhengig av kondisjonsnivå? Absolutt. Instruktørene er flinke til å tilpasse øvelser for alle, så det er inkluderende. Det er betryggende. Jeg kan vurdere å prøve det. Noen tips til en nybegynner?
Bare slapp av og ha det gøy. Det er normalt å føle seg litt klønete i begynnelsen, men du vil forbedre deg raskt. Gode råd? Hvordan føler du deg etter en time? Jeg føler meg gjennomført og sterk. Dessuten er det en fantastisk stressavlaster. Det er også viktig. Tror du boksing hjelper på selvtilliten? Sikkert. Å lære nye ferdigheter øker selvtilliten din og hjelper deg å føle deg styrket. Jeg elsker det. Tror du det er et fellesskapsaspekt ved det? Definitivt. Du knytter deg til klassekameratene dine over utfordringene og seirene. Det er fantastisk. Det høres ut som et støttende miljø. Det er det virkelig. Alle heier på hverandre, noe som gjør det enda morsommere. Jeg må kanskje finne en lokal klasse for å bli med. Det burde du. Det kan være en fin måte å møte nye mennesker og komme i form på samme tid. Jeg skal se på det. Takk for at du deler din erfaring, John. Leksjon 3. Utforske kunststiler. Hei Anna, jeg har tenkt på kunst i det siste. Har du en favorittstil? Det er et interessant tema. Jeg liker virkelig impresjonisme. Fargene er så levende og uttrykksfulle. Impresjonisme er vakkert. Jeg elsker hvordan den fanger lys og bevegelse. Har du en favorittartist? Claude Monet er min favoritt. Maleriene hans av vannliljer er fantastiske. Hva med deg? Jeg er tiltrukket av surrealisme. Kunstnere som Salvador Dali lager slike spennende og drømmeaktige bilder. Surrealisme er fascinerende. Det utfordrer virkeligheten på en så kreativ måte. Har du et favorittstykke? Jeg elsker The Persistence of Memory. De smeltende klokkene får deg virkelig til å tenke på tid. Det stykket er ikonisk. Det er utrolig hvordan kunst kan provosere dype tanker. Hva inspirerer deg til å skape kunst? For meg handler det om å uttrykke følelser og ideer. Jeg finner også inspirasjon i natur og musikk. Det er herlig. Naturen har en måte å vekke kreativitet. Foretrekker du å jobbe med visse materialer? Jeg liker å male med akryl. De er allsidige og tørker raskt, noe som er flott for lagdeling. Akryl er gøy. Jeg pleier å jobbe med akvareller. De kan være utfordrende, men effektene er vakre. Akvareller har en så delikat kvalitet. Liker du mer å male landskap eller portretter? Jeg foretrekker landskap. Å fange naturens skjønnhet er så givende. Hva med deg? Jeg liker å male portretter. Det er noe spesielt med å fange en persons essens på lerret. Det er en fantastisk utfordring. Har du noen gang deltatt på en kunstutstilling? Jeg har. Det var nervepirrende, men spennende å dele arbeidet mitt med andre. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne vise frem kunsten min en dag også. Det burde du. Det er en fin måte å få kontakt med andre artister og motta tilbakemeldinger. Jeg er enig. Dessuten er det inspirerende å se hvordan andre tolker deres opplevelser gjennom kunst. Nøyaktig. Kunst er et så kraftig medium for historiefortelling. Tror du kunst har evnen til å endre perspektiver? Absolutt. Det kan utløse samtaler og få folk til å se verden annerledes. Det er derfor jeg elsker det så mye. Det bringer mennesker sammen på uventede måter. Ja, kunst har en unik måte å bygge bro mellom kulturer og opplevelser på. Jeg håper å fortsette å utforske forskjellige stiler og teknikker. Leksjon 4. Kraften til intervalltrening.
Hei, Anna. Har du hørt om intervalltrening? Ja, det har jeg. Det høres ut som en fantastisk måte å trene på. Hva liker du med det? Jeg elsker at den kombinerer korte, intense utbrudd av aktivitet med hvileperioder. Det holder ting spennende. Det høres spennende ut. Hvor lange er treningsøktene vanligvis? De kan variere fra 20 til 30 minutter, noe som er flott for å passe inn i en travel timeplan. Perfekt. Jeg sliter ofte med å finne tid til lengre treningsøkter. Hva slags øvelser gjør du? Jeg blander det sammen. Jeg kjører sprint, hopper knebøy, og til og med noen push-up-es. Den retter seg mot ulike smart. muskelgrupper. Jeg har lest at det kan være veldig effektivt for å brenne kalorier. Nøyaktig. Du kan forbrenne flere kalorier på kortere tid sammenlignet med jevn kardio. Synes du det er utfordrende å holde intensiteten oppe? Til å begynne med, ja. Men det blir lettere med trening. I tillegg hjelper hvileperiodene deg å restituere. Det er oppmuntrende. Jeg kan prøve det. Noen tips til nybegynnere? Start sakte og litt til kroppen din. Det er greit å ta lengre pauser hvis du trenger det. Godt råd. Jeg skal ha det i bakhodet. Hvor ofte trener du intervalltrening? Jeg sikter til 3 ganger i uken. Den utfyller de andre treningsøktene mine fint. Det er en god balanse. Føler du deg mer energisk etterpå? Definitivt. Det øker humøret og energinivået mitt for resten av dagen. Det er en fantastisk fordel. Har du merket noen endringer i kondisjonen din? Ja. Jeg har fått styrke og utholdenhet, noe som gjør hverdagsaktiviteter enklere. Det er imponerende. Jeg elsker ideen om å forbedre hverdagen gjennom trening. Det gjør virkelig en forskjell. I tillegg kan det være morsomt å utfordre deg selv og spore fremgang. Jeg er enig. Det er som et spill, å presse grensene dine hver gang. Nøyaktig. Og du kan sette personlige rekorder, noe som er supermotiverende. Jeg elsker den ideen. Kanskje vi kunne tatt en intervalltrening sammen en gang? Jeg ville elske det. Det er alltid morsommere å trene med en venn. Absolutt. Vi kan holde hverandre ansvarlige og nyte prosessen. Leksjon 5. Planlegging av den perfekte turen. Hei, Anna. Mens vi planlegger turen, bør vi inkludere den nye turstien i reiseruten vår? Absolutt. Jeg har hørt at det er vakkert og en fin måte å oppleve naturen på. Ja, pluss at det blir et godt eventyr for oss. Bør vi bestille overnatting på forhånd? Jeg synes det er en smart idé. Populære steder kan raskt fylles opp, spesielt i helgene. Nøyaktig. Har du en bestemt type overnatting i tankene? Jeg foretrekker koselige hytter eller hytter. De gir en fin touch til utendørsopplevelsen. Det høres perfekt ut. Jeg liker tanken på å være omgitt av natur. I tillegg er det fint å ha et komfortabelt sted å slappe av etter en lang dag med fotturer. Avtalt. Vi bør også sjekke om det er noen lokale restauranter i nærheten. Godt tenkt. Det ville vært flott å prøve litt lokal mat. Høyre. Å oppleve lokal mat er en av de beste delene av å reise. Har du noen spesielle retter du vil prøve? Jeg vil gjerne prøve noen regionale spesialiteter. Kanskje noe med ferske råvarer? Det høres deilig ut. Det er alltid hyggelig å nyte måltider laget med lokale råvarer.
Bør vi også se på andre aktiviteter enn fotturer? Ja, kanskje en omvisning. Det kan gi oss mer innsikt i områdets kultur og historie. Det er en god idé. Turer kan være informative og morsomme, spesielt hvis vi finner en god guide. Jeg skal undersøke noen alternativer. Er du interessert i noen spesifikke historiske steder? Jeg vil gjerne besøke gamle slott eller ruiner. De har så fascinerende historier. Slott er fantastisk. De har ofte vakker utsikt og interessant arkitektur. Nøyaktig. Det er som å gå tilbake i tid. Synes du vi bør leie en bil? Å leie en bil kan være et godt valg. Det gir oss friheten til å utforske i vårt eget tempo. Ekte. I tillegg kan vi nå mer avsidesliggende områder som er vanskeligere å komme til med offentlig transport. Jeg er enig. La oss sørge for å sjekke bilutleiealternativene når vi fullfører planene våre. Høres ut som en plan. Jeg blir spent bare jeg tenker på turen vår. Jeg også. Planlegging er halve moroa, ikke sant? Leksjon 6. Søte minner. Hei Anna, husker du bakverkene vi prøvde forrige uke? Ja. De var utrolige. Noen hadde frosting, og andre hadde syltete inni. Nøyaktig. Hver og en var annerledes og herlig på sin egen måte. Hvilken var din favoritt? Jeg synes den med bringebærsyltetøy var best. Det var så smakfullt og søtt. Jeg elsket sjokoladefrostingen. Det var rikt og overbærende. Perfekt med en kopp kaffe. Definitivt. Kombinasjonen av smaker gjorde dem så hyggelige. Det er utrolig hvordan mat kan skape minner. Absolutt. Disse bakverkene minnet meg om barndommen min da mamma bakte i helgene. Det høres deilig ut. Hadde hun en favorittoppskrift? Ja, hun lager ofte kanelsnurrer. Lukten ville fylle hele huset. Kanelsnurrer er best. De er varme og trøstende. Har du hjulpet henne på kjøkkenet? Noen ganger. Jeg elsket å rulle deigen og drysse kanelsukkeret. Det var en morsom bindingstid. Det høres ut som en flott opplevelse. Å lage mat sammen kan gjøre måltidene enda mer spesielle. Det gjør det virkelig. Jeg tror det er derfor jeg liker å bake nå. Det bringer tilbake de glade minnene. Jeg kan relatere. Matlaging kan være en fantastisk måte å slappe av og uttrykke kreativitet på. Nøyaktig. Har du prøvd å lage noen nye oppskrifter i det siste? Jeg har nylig eksperimentert med en sitronterte. Det var min første gang, og det ble ganske bra. Det høres deilig ut. Jeg elsker sitrondesserter. De er så forfriskende. Ja, og den pikante smaken er perfekt for å lyse opp ethvert måltid. Jeg vil gjerne prøve sitronterten din en gang. Kanskje vi kunne hatt en bakedag sammen. Det er en fantastisk idé. Vi kunne bake en rekke godbiter og dele dem med venner. Ja. Det er alltid gøy å dele hjemmelagde godbiter. Hva annet skal vi bake? Hva med noen informasjonskapsler? De er enkle å lage og alltid en publikumsglede. Flott valg. Vi kan lage forskjellige smaker, som sjokoladebit og havremelrosin. Det høres perfekt ut. Vi skal ha et deilig pålegg. Jeg kan ikke vente. Leksjon 7. Finne felles grunn. Hei Anna, jeg har nettopp gjennomgått den kontrakten vi diskuterte. Det er flott. Fant du vilkårene og betingelsene akseptable? Ja, jeg synes de er fantastiske.
Jeg er glad vi kunne finne felles grunnlag på disse punktene. Absolutt. Det er viktig for begge sider å føle seg komfortable med avtalen. Jeg er enig. Tydelig kommunikasjon gjør alt jevnere. Hva var din største bekymring? Jeg var bekymret for tidslinjen for prosjektet. Jeg ønsket å sikre at vi har nok tid til å levere kvalitetsarbeid. Det gir mening. Jeg tror den reviderte tidslinjen vil fungere bra for oss. Det gir oss en buffer. Nøyaktig. Og det lar oss ta tak i eventuelle uventede utfordringer som kan oppstå. Høyre. Fleksibilitet er nøkkelen i ethvert prosjekt. Er det andre aspekter du ønsket å diskutere? Ja, jeg ønsker å avklare budsjettbevilgningene. Det er viktig at vi holder oss innenfor grensene uten å gå på akkord med kvaliteten. Godt poeng. Jeg tror budsjettet gir rom, spesielt for uforutsette utgifter. Det er betryggende. Det er alltid bedre å være forberedt. Har du jobbet med lignende prosjekter før? Jeg har. En gang klarte jeg et prosjekt med et stramt budsjett og en streng tidslinje. Det lærte meg mye om prioritering. Det er verdifull erfaring. Hva lærte du at du ville bruke på dette prosjektet? Jeg lærte å dele opp oppgaver i mindre, håndterbare trinn. Det hjelper å holde teamet fokusert og motivert. Det er en flott strategi. Å holde alle på linje gjør en stor forskjell i produktivitet. Nøyaktig. Regelmessige innsjekkinger kan hjelpe oss med å holde oss på sporet og løse eventuelle problemer raskt. Jeg er enig. Kommunikasjon er avgjørende for teamarbeid. Det fremmer en følelse av samarbeid. Ja. Jeg er spent på å se hvordan ideene våre kommer sammen. Hva er vårt neste steg? Jeg synes vi bør sette opp et møte for å diskutere våre første planer og tildele oppgaver. Flott idé. Skal vi sikte på tidlig neste uke? Ja, det fungerer for meg. Jeg sender ut en kalenderinvitasjon. Perfekt. Jeg gleder meg til å starte dette prosjektet sammen. Jeg også. Det er spennende å se alt ta form. Leksjon 8. Eventyr i New Zealand. Hei Anna, har du noen gang tenkt på å reise til New Zealand? Ja. Jeg har hørt at det er et utmerket sted for friluftsliv. Hvilke aktiviteter er populære der? Det er så mange. Klatring, fotturer og til og med strikkhopp er bare noen få alternativer. Det høres spennende ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å klatre. Passer den for nybegynnere? Definitivt. Det er mange nybegynnervennlige ruter, spesielt på steder som Queenstown. Queenstown er vakkert. Jeg har sett bilder av det fantastiske landskapet. Hva annet kan du gjøre der? Foruten klatring er det flotte turstier. Milford Track, for eksempel, er fantastisk. Jeg har hørt om det. Er det en lang tur? Ja, den er omtrent 53 kilometer lang, men den kan gjøres på 4 dager. Naturen er verdt det. 4 dager høres ut som et flott eventyr. Camper du underveis? Ja, du kan enten slå leir eller bo i hytter. Det er en fantastisk måte å få kontakt med naturen på. Jeg elsker ideen om camping. Det må være så fredelig under stjernene. Det er det virkelig. I tillegg kan du våkne til en utrolig utsikt hver morgen. Det høres magisk ut. Hva er den beste tiden å besøke for utendørsaktiviteter? Vår og høst er flott. Været er mildt, og det er færre folkemengder. Det er godt å vite. Er det andre uteplasser du anbefaler? Absolutt.
Abel Tasman nasjonalpark har fantastiske strender og turstier langs kysten. Strender i New Zealand? Det visste jeg ikke. Hvilke aktiviteter kan du gjøre der? Du kan padle kajakk, svømme eller bare slappe av på stranden. Det er et perfekt sted for en dagstur. Det høres idyllisk ut. Jeg vil gjerne oppleve både fjellene og strendene. Du kan få det beste fra begge verdener i New Zealand. Det er et så mangfoldig landskap. Jeg blir spent bare jeg tenker på det. Tror du det er lett å komme seg rundt? Ja, det er populært å leie bil. Veiene er godt vedlikeholdt, og utsikten er spektakulær. Det høres ut som en morsom biltur. Jeg vil gjerne utforske i mitt eget tempo. Nøyaktig. Du kan stoppe når du vil ta bilder eller nyte naturen. Jeg kan forestille meg hvor vakker kjøreturen ville vært. Jeg må legge til New Zealand på reiselisten min. Leksjon 9. Kommunisere effektivt. Hei Anna, jeg har tenkt på viktigheten av tidlig kommunikasjon. Det er en viktig ferdighet. Å kunne snakke tidlig bidrar til å formidle våre tanker og følelser. Nøyaktig. Det er viktig å fortelle personen du snakker med nøyaktig hva problemet er. Ja, og det forhindrer misforståelser. Har du noen gang møtt en situasjon der kommunikasjonen gikk galt? Jeg har. En gang forklarte jeg ikke et prosjektspørsmål tidlig, og det førte til forvirring blant teamet. Det høres frustrerende ut. Hva lærte du av den erfaringen? Jeg lærte å være mer spesifikk og grei. Å stille spørsmål hjelper også med å avklare ting. Det er et flott poeng. Åpne spørsmål kan oppmuntre andre til å dele mer informasjon. Høyre. Det skaper en dialog i stedet for bare en ensidig samtale. Har du prøvd å bruke noen teknikker for å forbedre kommunikasjonsferdighetene dine? Ja, jeg øver på aktiv lytting. Det hjelper meg å forstå den andres perspektiv bedre. Aktiv lytting er avgjørende. Det viser respekt og oppmuntrer til åpen kommunikasjon. Nøyaktig. Jeg synes også det er nyttig å ta en pause og tenke før jeg svarer. Det gir klarere svar. Det er en god strategi. Noen ganger kan det å ta et øyeblikk utgjøre en stor forskjell i hvordan vi uttrykker oss. Definitivt. Jeg prøver også å unngå sjargong når jeg snakker med folk utenfor fagfeltet mitt. Det er smart. Å bruke klart språk sikrer at alle forstår budskapet. Ja. Det er viktig å skreddersy kommunikasjonsstilen vår til publikum. Hva med ikke-verbal kommunikasjon? Jeg tror det spiller en vesentlig rolle også. Absolutt. Kroppsspråk, øyekontakt og tone kan alle påvirke hvordan budskapet vårt mottas. Jeg er enig. Noen ganger kan et smil få en samtale til å føles mer vennlig og innbydende. Nøyaktig. Det bidrar til å bygge relasjoner og får den andre personen til å føle seg komfortabel. Har du noen gang øvd på å tale offentlig? Jeg tror det er en fin måte å forbedre kommunikasjonsevnen på. Jeg har. Å bli med i en offentlig talegruppe hjalp meg med å få selvtillit og forbedre klarheten min. Det er imponerende. Jeg har også vurdert det. Det høres ut som en givende opplevelse. Det er det virkelig. I tillegg kan det å motta tilbakemeldinger fra andre bidra til å identifisere områder for forbedring. Det vil jeg gjerne prøve. Å trene foran en gruppe kan være skremmende, men fordelaktig i det lange løp. Leksjon 10. Familieeventyr. Hei Anna, jeg snakker med faren min om vår kommende familietur.
Å, det høres spennende ut. Hva sa han om det? Jeg spurte ham om han trodde alle ville like reisemålet. Han svarte, ja, det vil hver og en av dere. Det er flott å høre. Hvor skal dere alle sammen? Vi skal til nasjonalparken. Det er så mange aktiviteter for alle å glede seg over. Nasjonalparker er fantastiske. Hva slags aktiviteter har du planlagt? Vi planlegger fotturer, piknik og til og med litt dyreliv. Det blir et morsomt eventyr. Å se dyreliv høres fascinerende ut. Har du sett noen interessante dyr før? Ja, forrige gang vi gikk, så vi hjort og en rekke fugler. Det var utrolig å se dem i deres naturlige habitat. Det må ha vært en minneverdig opplevelse. Har du et favorittdyr du håper å se denne gangen? Jeg vil gjerne se en rev. De er så flinke og vakre. Hva med deg? Jeg synes det ville vært spennende å se en ørn sveve på himmelen. De er så majestetiske fugler. Absolutt. Jeg elsker hvordan de glir uanstrengt. Det er inspirerende å se. Apropos inspirasjon, tror du denne turen vil skape varige minner for alle? Definitivt. Familieturer bringer oss ofte nærmere hverandre og skaper historier vi vil dele i årevis. Jeg er enig. Det er de delte øyeblikkene som virkelig styrker familiebåndene. Ja, og vi har mange bilder for å huske opplevelsen. Tar du mange bilder når du reiser? Det gjør jeg. Å fange disse øyeblikkene hjelper meg å gjenoppleve moroa senere. Dessuten er det fint å dele med venner. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å dele eventyrene våre med alle. Det er en god idé. Har du tenkt å prøve noen nye aktiviteter mens du er der? Ja, faren min foreslo at vi skulle prøve kajakkpadling på sjøen. Det høres ut som en fantastisk måte å utforske på. Kajakkpadling er så gøy. Det er et unikt naturperspektiv. Har du gjort det før? Bare en gang, og jeg elsket det. Det var fredelig padling gjennom vannet. Jeg kan tenke meg. Det er en fin måte å slappe av og nyte omgivelsene på. Nøyaktig. Jeg tror denne turen blir en herlig blanding av eventyr og avslapping. Det høres perfekt ut. Jeg håper alle liker det så mye som du forventer. Leksjon 11. Språkets røtter. Hei Anna, jeg har tenkt på innflytelsen fra latin og gresk på moderne språk. Det er et interessant tema. Mange vitenskapelige og tekniske ord stammer fra disse språkene. Nøyaktig. For eksempel er mange medisinske termer avledet fra latinske og greske røtter. Ja, begreper som i kardiologi kommer fra det greske ordet i kardia, som betyr hjerte. Og biologi kombinerer de greske ordene bios for livet og logia for studier. Det er fascinerende hvordan disse eldgamle språkene fortsetter å forme vokabularet vårt i dag. Absolutt. Latin har også en betydelig innflytelse på romanske språk som spansk og fransk. Det er sant. Spansk, for eksempel, har mange ord som stammer direkte fra latin. Jeg synes det er utrolig hvordan språket utvikler seg, men likevel beholder sine røtter. Ja, å lære om disse opprinnelsene kan forbedre vår forståelse av moderne ordforråd. Det kan også hjelpe med språklæring, noe som gjør det lettere å forstå nye ord. Definitivt. Å gjenkjenne røttene kan gi ledetråder til betydningen av ukjente ord. Har du noen gang lagt merke til hvor mange engelske ord som faktisk er lånt fra latin og gresk?
Ja, ord som e-agenda, e-data, i-å, i-elemni, er alle avledet fra latin. Og begreper som telefon og fotografi kommer fra greske røtter. Det er bemerkelsesverdig hvor sammenkoblet språkene våre er. Det gjenspeiler vår felles historie og kultur. Jeg er enig. Studiet av etymologi kan avsløre så mye om hvordan vi kommuniserer. I tillegg kan det å forstå disse røttene gjøre akademiske emner mer tilgjengelige. Nøyaktig. Det amystifiserer kompleks terminologi innen felt som vitenskap og filosofi. Jeg har funnet ut at å kjenne røttene hjelper meg når jeg studerer forskjellige fag. Samme her. Det gir kontekst til materialet og gjør det lettere å huske. Er det noen andre språk du er interessert i å utforske? Jeg vil gjerne lære mer om arabisk. Den har en rik historie og mange lånord på engelsk. Det er et godt valg. Arabisk har påvirket ulike felt, spesielt matematikk og astronomi. Ja, begreper som algebra og sinit er avledet fra arabisk. Det er fascinerende hvordan språk låner fra hverandre over tid. Det viser hvor sammenkoblet verden vår er, selv gjennom ordene vi bruker. Absolutt. Språk er et levende vesen som utvikler seg med samfunnet og kulturen. Jeg er spent på å fortsette å utforske røttene til språk og deres innvirkning på kommunikasjon. Jeg også. Det er en reise som aldri tar slutt, siden det alltid er mer å lære. Leksjon 12. Gleden ved kjæledyr. Hei, Anna. Har du noen gang lagt merke til hvor mye kjæledyrene våre fyller livene våre med glede? Absolutt. Kjæledyr kan gi så mye lykke og selskap. Hva slags kjæledyr har du? Jeg har en hund som heter Max. Han er alltid glad for å se meg når jeg kommer hjem. Det er fantastisk. Hunder er kjent for sin lojalitet og hengivenhet. Hvilken rase er Max? Han er en labrador retriever. De er vennlige og gode med familier. Labs er så lekne hunder. De elsker å være aktive. Tar du ham ofte på tur? Ja, vi går turer hver kveld. Det er en fin måte for oss begge å trene på. Det høres fint ut. Å gå kan også være en god båndopplevelse. Hvordan oppfører Max seg på turer? Han elsker å utforske. Han stopper ofte for å snuse på alt underveis. Det er typisk hundeoppførsel. De har så nysgjerrige neser. Lar du ham leke med andre hunder? Definitivt. Det er en hundepark i nærheten hvor han kan sosialisere og løpe rundt. Det er flott. Sosialisering er viktig for deres utvikling. Tror du å ha et kjæledyr endrer våre daglige rutiner? Ja, det gjør det definitivt. Kjæledyr krever omsorg og oppmerksomhet, noe som kan påvirke timeplanene våre. Det er sant. Men mange mennesker synes rutinen er trøstende og tilfredsstillende. Nøyaktig. Å ta vare på et kjæledyr kan gi oss en følelse av hensikt og ansvar. I tillegg kan kjæledyr redusere stress og gi følelsesmessig støtte. Ja, studier viser at samhandling med kjæledyr kan senke angstnivået. Det er en betydelig fordel. De har virkelig en beroligende effekt på oss. Jeg leker ofte apport med Max etter jobb, og det hjelper meg å slappe av. Det høres gøy ut. Leketid er avgjørende for både fysisk trening og mental stimulering. Absolutt. Det holder ham frisk og glad, og det er hyggelig for meg også. Tror du å ha kjæledyr lærer oss verdifulle livsleksjoner?
Definitivt. De lærer oss om tålmodighet, empati og ubetinget kjærlighet. Det er viktige egenskaper. Kjæledyr kan også hjelpe oss å få kontakt med andre. Ja, jeg har møtt mange andre hundeeiere i parken, og det er en fin måte å få venner på. Slike fellesskapsforbindelser er fantastiske. Kjæledyr kan bygge bro mellom mennesker. Nøyaktig. De skaper en felles interesse som fremmer samtale og vennskap. Det er utrolig hvor mye glede og selskap kjæledyr bringer inn i livene våre. Leksjon 13. Utforske lokale landemerker. Hei Anna, jeg lurte på om det er noen interessante landemerker i nærheten. Ja, det er faktisk en vakker park rett over gaten fra leiligheten min. Det høres deilig ut. Hva gjør den parken spesiell? Den har en nydelig innsjø hvor du kan se ender og noen ganger til og med svaner. Det er sjarmerende. En innsjø gir en fredelig atmosfære til en park. Er det turstier rundt den? Ja, det er flere svingete stier som er perfekte for fotturer eller jogging. Mange liker å trene der. Jeg kan tenke meg. Har de noen fasiliteter som rasteplasser eller lekeplasser? Det gjør de. Det er piknikbord under store trær, og det er en lekeplass for barn. Det gjør det til et flott sted for familier. Besøker du ofte parken? Jeg prøver å gå dit minst en gang i uken, spesielt i de varmere månedene. Det høres forfriskende ut. Er det noen arrangementer i parken? Ja, noen ganger har de utendørskonserter og samfunnsmesser. Det er mye moro. Utendørskonserter skal skape en levende atmosfære. Hva slags musikk har de? De har vanligvis lokale band som spiller alt fra jazz til folkemusikk. Det er fantastisk. Det er en fin måte å støtte lokale talenter mens du nyter friluftsliv. Absolutt. I tillegg er det en fantastisk mulighet til å møte nye mennesker i samfunnet. Samfunnsengasjement er så viktig, spesielt i urbane områder. Er det andre landemerker i nærheten? Det er også et historisk monument ikke så langt fra parken. Den minnes en viktig begivenhet i byens historie. Høres spennende ut. Hvilken begivenhet minnes den? Den feirer grunnleggelsen av byen og hedrer de som har bidratt til utviklingen. Det er meningsfullt. Det er viktig å huske historien vår og sette pris på de som kom før oss. Nøyaktig. Monumentet er også et populært sted for skoleturer. Det er en fin måte for studenter å lære om lokal historie. Tror du historiske landemerker er viktige for utdanning? Definitivt. De gir håndgripelige forbindelser til fortiden, noe som gjør historien mer relaterbar. Jeg er enig. Å besøke landemerker kan inspirere til nysgjerrighet og en dypere forståelse av arven vår. Og det oppmuntrer oss til å verdsette og bevare vår kulturelle identitet. Jeg vil gjerne utforske den parken og monumentet sammen med deg en gang. Det høres ut som en perfekt plan. Det ville vært morsomt å nyte naturen og lære sammen. Leksjon 14. Forstå roller og ansvar. Hei Anna, jeg har tenkt på viktigheten av roller og ansvar i teamarbeid. Det er et viktig tema. I enhver samarbeidsinnsats bidrar klare roller til å sikre at alt går knirkefritt. Absolutt. Hvert teammedlem har unike styrker som bidrar til den generelle suksessen.
Nøyaktig. Når alle kjenner sitt ansvar, minimerer det forvirring og overlapping. Har du noen gang opplevd en situasjon der rollene var uklare? Ja, under et gruppeprosjekt på kollegiet slet vi fordi ingen visste hvem som hadde ansvaret for hva. Det må ha vært frustrerende. Hvordan klarte du å løse forvirringen? Vi måtte holde et møte for å diskutere og tildele spesifikke oppgaver til hvert medlem. Det er en flott tilnærming. Kommunikasjon er nøkkelen til å håndtere misforståelser. Det er det virkelig. Åpen dialog bidrar til å avklare forventninger og fremme samarbeid. Synes du det er viktig å revurdere rollene med jevne mellomrom? Absolutt. Etter hvert som prosjekter utvikler seg, må roller kanskje justeres basert på fremgang og utfordringer. Det gir mening. Fleksibilitet kan øke produktiviteten og tilpasningsevnen i et team. Og det lar teammedlemmer utvikle nye ferdigheter ved å ta på seg ulike ansvarsområder. Ja, krysstrening kan være gunstig. Det oppmuntrer til vekst og forståelse blant teammedlemmer. Har du sett dette i aksjon på din arbeidsplass? Jeg har. I mitt siste prosjekt byttet vi roller, og det forbedret den generelle ytelsen vår. Det er en fantastisk idé. Det holder ting interessant og hjelper alle å sette pris på hverandres innsats. Nøyaktig. Det bygger også tillit og styrker relasjoner i teamet. Tillit er avgjørende for effektivt samarbeid. Når teammedlemmer stoler på hverandre, blir arbeidet jevnere. Jeg er enig. Det skaper et støttende miljø hvor alle kan trives. Tror du det er noen utfordringer med å definere roller? Ja, noen ganger kan teamdynamikk føre til konflikter hvis rollene oppleves som ulik. Det er et gyldig poeng. Det er viktig å understreke at alle roller er verdifulle, uavhengig av deres natur. Absolutt. Alles bidrag er avgjørende for å nå felles mål. Så hvordan kan team sikre at alle føler seg verdsatt? Regelmessige tilbakemeldingsøkter kan bidra til å anerkjenne individuell innsats og oppmuntre til åpne diskusjoner. Det er en flott strategi. Anerkjennelse øker moralen og motiverer teammedlemmer til å prestere godt. Nøyaktig. Det er viktig for å skape en positiv og produktiv teamkultur. Jeg tror at å fremme en følelse av tilhørighet også kan øke forpliktelsen til felles mål. Jeg kunne ikke vært mer enig. Et sammensveiset team er mer sannsynlig å lykkes med å nå sine mål sammen. Det er fascinerende hvor stor innvirkning roller og ansvar kan ha på teamarbeid. Leksjon 15. Smarte shoppingstrategier. Hei Anna, har du noen tips for å holde deg innenfor budsjettet mens du handler? Ja, jeg setter alltid en forbruksgrense før jeg skal handle. Det hjelper meg å holde fokus. Det er en flott strategi. Holder du vanligvis til budsjettet ditt? Mesteparten av tiden, ja. Jeg opplever at det å lage en liste over det jeg trenger også holder meg på sporet. En liste er viktig. Det forhindrer impulskjøp som kan avspore budsjettet ditt. Nøyaktig. Jeg skriver bare ned de varene jeg virkelig trenger, noe som gjør handleopplevelsen mer effektiv. Bruker du noen gang apper eller verktøy for å administrere budsjettet ditt? Det gjør jeg. Det er mange budsjetteringsapper som lar deg spore forbruket ditt i sanntid. Det høres nyttig ut. Sporing av utgifter kan gi innsikt i hvor pengene dine går.
Ja, det kan fremheve unødvendige forbruksvaner som vi kanskje overser. Har du funnet noen spesifikke apper som er spesielt nyttige? Jeg liker å bruke Mint. Den kategoriserer utgiftene mine og sender varsler når jeg nærmer meg budsjettgrensen. Det er praktisk. Varsler kan tjene som en nyttig påminnelse om å være mer oppmerksom på utgifter. Absolutt. Et annet tips jeg har er å unngå å handle når jeg er sulten. Det er en smart idé. Å handle på tom mage kan føre til uplanlagte matkjøp. Ja, og de impulskjøpene kan øke raskt. Planlegging av måltider i forkant hjelper også. Måltidsplanlegging er en fin måte å spare både tid og penger på. Forbereder du måltid? Det gjør jeg. Å tilberede måltider på forhånd hjelper ikke bare med budsjettering, men fremmer også sunnere kosthold. Det er sant. Å spise ute kan være mye dyrere enn å lage mat hjemme. Nøyaktig. Jeg prøver også å kjøpe i bulk for varer jeg bruker ofte. Å kjøpe i bulk kan spare penger i det lange løp. Har du en favorittbutikk for bulkshopping? Jeg handler ofte i lagerbutikker. De tilbyr gode tilbud på større kvanta. Det er et godt valg. Sammenligner du noen gang priser mellom butikker? Ja, det gjør jeg. Å bruke butikkapper til å sammenligne priser kan bidra til å sikre at jeg får det beste tilbudet. Det er en flott tilnærming. Det er utrolig hvordan prisene kan variere fra en butikk til en annen. Det er det virkelig. Jeg drar også nytte av salg og kuponger når det er mulig. Kuponger kan føre til betydelige besparelser. Synes du det er utfordrende å holde styr på dem? Noen ganger, men jeg holder en liten mappe for fysiske kuponger og bruker apper for digitale. Det er et smart system. Det er viktig å holde seg organisert for å maksimere besparelser. Definitivt. Og jeg prøver også å vente på sesongsalg for større kjøp. Det er en klok strategi. Timing av kjøpene dine kan føre til bedre avtaler. Nøyaktig. Det krever tålmodighet, men besparelsene er verdt det til slutt. Jeg blir inspirert av tipsene dine. Jeg vil definitivt implementere noen av disse strategiene på min neste handletur. Jeg er glad du fant dem nyttige. Smart shopping kan utgjøre en stor forskjell når det gjelder økonomistyring. Leksjon 16. Omfavne likeverd. Hei Anna, jeg har reflektert over viktigheten av å behandle alle rettferdig, uavhengig av bakgrunn. Det er et viktig tema. Likestilling er avgjørende for å fremme et harmonisk samfunn. Absolutt. Alle skal ha de samme mulighetene uten hensyn til rase eller kjønn. Ja, og det er avgjørende å skape et miljø der ulike perspektiver verdsettes. Jeg er enig. Mangfold beriker våre erfaringer og bidrar til innovasjon og kreativitet. Har du merket noen positive endringer på arbeidsplassene når det gjelder mangfold og inkludering? Ja, mange bedrifter fremmer aktivt mangfoldstiltak for å skape en mer inkluderende kultur. Det er oppmuntrende. Når organisasjoner prioriterer mangfold, ser de ofte forbedret teamarbeid og moral. Nøyaktig. Ansatte føler seg mer verdsatt og respektert, noe som kan øke produktiviteten. Det hjelper også med å tiltrekke seg et bredere spekter av talenter når selskaper er kjent for sin inkludering. Ja, en mangfoldig arbeidsstyrke kan føre til bedre problemløsning ved å bringe ulike synspunkter til bordet. Tror du utdanning spiller en rolle for å fremme likestilling? Definitivt.
Å lære folk om mangfold og inkludering fra de er små er avgjørende. Det bidrar til å dyrke empati og forståelse, som er avgjørende for et sammenhengende samfunn. Jeg har sett programmer på skoler som oppmuntrer til diskusjoner om rase- og kjønnsspørsmål. Disse programmene kan være transformative. De lar elevene uttrykke sine tanker og lære av hverandre. Nøyaktig. Åpen dialog er nøkkelen til å bryte ned stereotypier og misoppfatninger. Tror du at medierepresentasjon påvirker samfunnets holdninger til likestilling? Ja, media spiller en betydelig rolle i å forme oppfatninger. Positiv representasjon kan utfordre stereotypier. Det er sant. Når folk ser ulike karakterer i media, normaliserer det ulike opplevelser. Det kan også inspirere enkeltpersoner fra underrepresenterte grupper til å forfølge drømmene sine. Representasjon kan ha en dyp innvirkning på selvtillit og ambisjoner. Jeg mener at å fremme likestilling bør strekke seg utover bare rase og kjønn for å inkludere alle aspekter av identitet. Absolutt. Alle fortjener respekt og lik behandling, uavhengig av bakgrunn eller tro. Det handler om å skape et samfunn der alle kan trives uten å bli utsatt for diskriminering. Ja, og det krever kollektiv innsats fra enkeltpersoner, organisasjoner og myndigheter. Jeg håper at når samtaler om likestilling fortsetter, kan vi skape meningsfull endring. Jeg også. Påvirkning og bevisstgjøring er kraftige verktøy i kampen for likestilling. Det er inspirerende å tenke på fremgangen vi kan gjøre sammen mot en mer inkluderende fremtid. Nøyaktig. Hvert lite skritt teller for å bygge et mer rettferdig samfunn for alle. Leksjon 17. Koselige dager fremover. Hei Anna, jeg gleder meg til å kose meg på sofaen med en god bok. Det høres herlig ut. Hvordan er været i dag? Det er ganske kaldt ute, perfekt for å holde seg innendørs. Hva med deg? Det er det samme her. En varm kopp te og et teppe høres perfekt ut for en dag som denne. Absolutt. Jeg elsker de koselige dagene når du kan slappe av og nyte litt rolig tid. Har du noen favorittbøker du planlegger å lese? Jeg har nylig plukket opp en mysterieroman. Jeg liker å prøve å løse gåten før jeg når slutten. Mysterier er så engasjerende. Jeg elsker spenningen som får deg til å gjette. Nøyaktig. Hva med deg? Har du noen bøker i tankene for i dag? Jeg tenker på å starte en historisk skjønnlitterær roman. De frakter deg ofte til et annet tidspunkt og sted. Det høres spennende ut. Historisk skjønnlitteratur kan være både lærerikt og underholdende. Ja, det er fascinerende å lære om forskjellige tidsepoker mens man går seg vill i en historie. Foretrekker du å lese fysiske bøker eller bruke en e-leser? Jeg foretrekker fysiske bøker, det er noe spesielt med å holde i en bok og bla. Jeg forstår det. Lukten av en bok og følelsen av sidene kan forsterke leseopplevelsen. Nøyaktig. Det gjør det også lettere å ta notater eller fremheve passasjer. Pleier du å ta notater mens du leser? Noen ganger. Hvis jeg finner et sitat eller en idé som faller i smak hos meg, skriver jeg det ned. Det er en god vane. Det hjelper å forsterke det du har lært. Ja, og det lar meg reflektere over temaene senere. Har du noen koselige aktiviteter ved siden av lesing? Jeg liker å se filmer,
spesielt klassiske filmer på regnværsdager. Klassiske filmer er tidløse. De har ofte så rik historiefortelling. Nøyaktig. Dessuten er det fint å dele dem med venner eller familie. Har du en favoritt-klassisk film? Jeg elsker Casablanca. Dialogen og forestillingene er uforglemmelige. Det er et fantastisk valg. Romantikken og historien gjør den til en fengslende film. Hva med deg? Har du en klassisk film du setter pris på? Jeg elsker Frokost på Tiffany's. Charmen og stilen er så ikonisk. Det er det virkelig. Audrey Hepburns opptreden er legendarisk. Absolutt. Jeg beundrer hennes eleganse og karakterens ånd. Koselige dager som i dag er perfekte for å nyte disse tidløse historiene. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er herlig å slappe av og hengi seg til kunst og litteratur. La oss få mest mulig ut av dette hver og nyte de koselige aktivitetene våre. Ja, la oss. Jeg er spent på å dykke ned i boken min og kanskje se en klassiker senere.